Hva skjer, folkens? I dag er det episode 2 av Hva syns du? Og da har jeg med meg to heftige folk fra Ex on the Beach. Jalla, stig på. Salam alaikum. Hvordan går det? Hvordan går det bra? Hei, hyggelig. Arman, går det bra? Ja. Hyggelig, hyggelig. Og så har vi med venninna di også. Arman, hyggelig. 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 Hva heter du? Johanne. Johanne og Victoria. Dere er jo med på sesong 2 av Ex on the Beach. Ja. Du gjorde jo noen grove greier første kvelden. Ja. Hva har du å si om det? Det var bare godt, det. Det var bare godt? Ok, greit. Hva med deg? Du ble jo catchet med noe sånn der, du kalte det for en, hva da? En womanizer. En womanizer. Womanizer. Jeg klarer ikke å si det egentlig. Jo, kom igjen. En womanizer. En womanizer. Ikke, ja, jeg vet ikke. Ja, samme hva det heter. Er dere klare for å høre hva folka på Karl Johan i Oslo synes om Ex on the Beach sesong 2? Ja, jeg dritgira, så kom med det. Jeg veldig klar for det. Jeg veldig klar? Ja da, da kjører vi på. Da kjører vi. Bam! Brr! Men ser dere på Ex on the Beach for eksempel? Nei, ass. Ikke? Nei. Hva med deg, bror? Nei, ass, alle, det der er bare for gårde. Det er bare for gårde her? Ja, ass. Hva med Dplay? Er dere på Dplay? Ja, Ex on the Beach. Du ser på Ex on the Beach? Ja, jeg også. Jeg ser på sånn Kardashian og sånt. Nei, jeg kødder. Jeg blir skakk av å se på det. Du blir det? Ja. Du er allerede skakk da, bror. Og så gnir seg øynene. Hva skjer, Sam? Det har vært mye beef ute på nett. Nei, jeg er vegetarianer nå. Du er vegetarianer nå? Ja, bror. Er det ikke noe kjøtt lenger? Jeg så på en sesong, men det var fordi jeg ble tvunget av eksen min. Det var bedre i fjor? Nei. Jo, for det var liksom første sesong, så det lever aldri opp til kravene etter det. Jeg liker å se på det. Men du liker ikke dem? Nei, jeg synes ikke det er så gøy når det blir så mye drama. Vi begynte å se på det i går, faktisk. Ok, gjorde dere det? Ja, faktisk. Ja. Hva får deg til å føle at de er klovner, liksom? Fordi de gjør mye dumme ting, liksom. Ja. Jeg synes det er overfladisk og kjedelig. Så hadde vært dritt på å se to hvor mange idioter det faktisk er der. Ja, sant. Ja, det er som å gå og se en barbedukke på lekebutikken, liksom. Ja, sant. Ja, det er sånn folk som prøver å være sånn... Som hva da? Hva skjer? De har mistet det. De jentene har mistet det helt. Som de er sikkert hyggelige også. Sånn, alle! De har mistet det! Ja, de var hyggelige da, jeg sa de var hyggelige. Jeg sa de var hyggelige. Hva mener du? Du bare, de har mistet det, og så kommer de! Epa, jeg sa de er sikkert hyggelige. Nei, det sa du fordi du så henne. Det er to sider. Jeg vet hun skjønner meg. Du liker Ex on the Beach, eller? Så ja. Godt. Ja. Hva skjer her? Hvem er dere? Vi er på Ex on the Beach da. Og du er med på Ex on the Beach, ja. Så flere av de idiotene fra Ex on the Beach, da. Ja. Vi er så pene. Ja. Jeg så første episoden, så ble jeg ganske irritert på hvordan han, ja. Rikard, behandlet deg. Så ble jeg sånn, ja, jeg likte deg. Men var det heftig, eller? Nei, egentlig ikke, ass. Det er søppel. Det er søppel? Søppel, ass. Hva synes du om mabene som er med der, da? De er slappe. Ja. Mennene ser jo bedre ut på, ass. Ikke sant? Ja, slappe jenter. Hva hadde du gjort med de jentene hvis du hadde sett dem? Ingenting. Jeg hadde sendt dem rett på trening. Nå ikke kommer det to. Er det de fra? Det er det, ja. God damn. Du hadde hvor andre sendt dem. Fortsett sendingen du startet på. Det er litt i virkeligheten, altså. Ja. Hva skjer, altså? Du droppet noen grove gloser rett før de kom. Det ble beef nå, altså. Jeg står for det jeg sa, altså. Du står for det du sa? Hva med deg? Står du for det du sa? Hva? At de er like dumme som deg. Ja, bro. Det var det han sa. Han bare, de er som meg, mest sannsynlig dumme. Eller når du ser dem, så tenker du, de ser jo egentlig litt smartere ut enn deg. Hæ? Ok, jo, kanskje litt. Hva syns du? Jeg sa at mennene så bedre ut, da. Okay. En kvinne i året. Ja, de er wacky, de er trash, liksom. Jeg står for det jeg sier. Ja, fortell deg fullføl sendingen din. Ja, mange på Ex on the Beach prøver å være som barbedukker, føler jeg. Ja. Hva syns du om det, jenter? Har dere tatt botox og... Eller er alt naturlig? Still her! Kom her, still en spørsmål. Har fillers i leppene, ja. Leppene går fint. Det har vi begge to har fillers. Men alt annet er naturlig. Vil du dobbeltsjekke, eller? Jeg vet ikke om det passer seg på TV. Jeg skulle se. Jeg ble gjort det på TV, så det passet veldig fint på TV. Wow, du kan gjøre det kleint, ass. Ja, vel. Jeg trenger ikke å si noe. Nei, ass. Heits. Ja. Vi snakkes. Jeg føler jeg må gjøre godt igjen. Vil jeg være med på en kaffe eller noe sånt? Playership. Det er hyggelig. Veldig hyggelig. Nei, det var endelig. Jeg skal ikke droppe hva mer du sa. Nei, det går greit. Nei. For jentenes skyld. Ja, dropp det fra YouTube også. Ja. Synes du om han da? Han
var kjekk. Vi satt der oppe, og vi bare, wow, ja, skal de dit? Og så var det sånn, ja, de var dritkjekk, liksom. Men ja. Vi blir ikke med på noen kaffe, da. Nei, ikke noen kaffe.